Ja, jeg skal få ønske dere et hjertelig og en varm velkommen til dette samværet vi skal ha nå her på denne YouTube-videoen. Dette programmet her. Og vi skal preke litt grann om ganske viktige og interessante ting. Og disse tingene, de gjelder både meg, og de gjelder deg. Det er ingen av oss som kommer utenom disse mektige sannhetene. Vi vet det er mange mennesker i dag, de tåler ikke å høre snakke om dette med at Jesus han kommer igjen. Og det er jo en tragedie at mennesker har fått en slik innstilling. Men vi skal se nærmere på det. Dere lytter til evangelist Ove Jan Ludvigsen, og det gleder mitt hjerte å få tale til deg i disse minuttene om denne store og mektige begivenheten. Så evne, det er hva om Jesus kom nå? Og da skal vi lese fra Matteus evangelium. Vi skal lese fra Lukas, og vi skal lese fra kapittel 17, og det 24. verset der. Og der står det en meget interessant profeti, profetisk tale fra Jesu egen munn. Det står for like som lynet, står det. Når det glimter, lyser fra himmelbryn til himmelbryn, altså ifra øst til vest. Og slik skal menneskesønnen være på sin dag. Jeg tenker på dette ordet når vi kobler det opp til Jesu komme for å hente menigheten. Og derfor er spørsmålet, hva om Jesus kom nå? Dette vil vi ikke høre snakke om, sier de fleste. Dette kan vi ikke tale om i menighetene våre. For det at i våre menigheter, der blir folket redde for å høre tale om Jesus kom. For å hente de frelste. Og det er jo bare en årsak hvis man er redd for å høre tale om at Jesus skal komme og hente oss hjem til himmelen. Årsaken må enkelt og greit være den, og det kan ikke være noe annet. De er ikke rede til å møte Jesus. Derfor blir de skremt. Men jeg kan også si det med en gang, at dersom noen føler seg skremt til å bli frelst, så kan du glemme det med å bli frelst. For du blir aldri frelst på en skremselsgrunnmål. Det er det ens betydende med at du ikke blir frelst, og ikke er frelst. Frelsen ligger i den evige utvelgelsen i Kristus fra før verdens grunnmål ble lagt. Og der er du plassert. Du som er blant de frelste og skal bli blant de frelste. Så for oss som er overbevist om og har fått den overbevisningen om at vi er utvalgt til Kristus i en evig utvelgelse før verdens grunnlov blir lagt, vi blir ikke skremt når vi hører tale om at Jesus skal komme for å hente de frelste. Men jeg tenker på det to, og jeg tenker sterkt på det. Det er et veldig ord, det er et kraftfullt, og det er et mektig, og det er et dyrebart, og det er et herlig budskap. Og derfor er det så klart, hva om Jesus kom nå? Vi leste dette verset, for like som lynet når det glimter, lyser fra himmelbryn til himmelbryn, slik skal menneskesønnen være på sin dag. Og det er fort, det skjer. Dette skjer så raskt, at det er kun du, din eller min tankegang
klarer å reagere så raskt som det skjer. Og sånn tror jeg det blir med bortrykkelsen. Hvis vi da går til Matteus 24, 24, 27, der står det: «For som lynet går ut fra øst til vest, og skinner like til vest, slik skal menneskesønnen komme være.» Det forteller oss at når Jesus kommer, for jeg tror at det er i denne forbindelse vi må relatere det til. Når Jesus kommer for å hente de frelste, så er det som et lyn glimt ifra lynet går ifra øst til vest. Det skjer så fort. Det skjer så fort at det er bare de som er rede den dagen som virkelig er klar over hva som skjer i det forvandlingen skjer. Og bortrykkelsen er et faktum. For det er det vi ser frem til, vi som er frelst og på vei til himmelen. Og da kan jeg tenke meg deg, ufrelste venn. Du sitter kanskje nå og lytter til dette budskapet. Og da vil jeg gå rett inn i dypet av ditt hjerte. Jeg vil gå så sterkt inn med budskapet her. For jeg vil at jeg skal treffe deg. Og jeg er overbevist om at de som skal ha det, de får det. De blir truffet av det. Og de vil klart og tydelig skjønne en ting. Dette budskapet, det er et budskap til oss, til meg, som Herren sender. For at vi skal være klar over å vite og være våkne opp for at vi ligger i en evig utvelgelse i Kristus fra før verdens grunnvoll ble lagt. Og da tar de han det. Da påkaller dere Herrens navn, og så blir dere frelst, og så blir dere døpt i vann, i Jesu Kristi navn, takk og lov. Og så får dere, så ligger åpenbaringen inni dere i utvelgelsen, om troen på en Gud, og troen på en dåp, begravelsesdåpen i vann, i Jesu Kristi navn. Alt dette ligger inne i de som skal arve frelsen. Gud har lagt det inn der fra før verdens grunnvoll ble lagt. Og derfor er det så viktig at dette budskapet kommer ut, så det at menneskene kan få del i det. Og jeg ønsker at du skal få del i det. Jeg ønsker at du skal bli en av de som skal stå rede på Golgata grunn sammen med meg og mange andre den dagen Herren kommer. Og så skal vi løftes opp i skyen, raskt som lynet, ubemerket for denne verden. Men kanskje, jeg taler til alle nå, noen av dere, da blir stående tilbake, eller sittende tilbake, i en eller annen menighet som bryter alle kjødelige og religiøse regler, og forkynner budskap om Jesu komme. Og i det predikanten står der og forkynner, eller han står ute i et friluftsmøte og forkynner budskapet om Herrens komme og bortrykkelsen, så forsvinner han. Og alle de som da var klar, de er borte vekk. Predikanten også. Og du står igjen. Hva var det som skjedde? Hva var det som skjedde? Da sto just en her og talte om Jesu komme og bortrykkelsen. Og nå er han vekke. Hva er det som har skjedd? Og når du ser nøyere etter, så ser du at Bibelen ligger igjen. Og så ser du at klærene ligger som en bult på siden av talerstolen. Men han som var i, sto i de klærene og talte, han er vekk.
han som stod med Bibelen i hånda og forkynte budskap om Herrens komme. Han er ikke, men Bibelen ligger der. Ufrelste venn, tenk over dette alvoret. At Jesus skal komme for å hente sin menighet. Og jeg har bare et ønske, det at du skal være en iblant dem. Jeg ønsker ikke at du skal gå fortapt. Og derfor ønsker jeg heller ikke å være disse forskjellige religiøse snørrebassene til laks og bringe fram et budskap som klør dem i øret. For det vekker ingen til frelse. Det vekker ingen reaksjoner. Og når ikke det budskapet fra Gud vekker reaksjoner, det er heller ingenting med det. Og grunnen til at det ikke er noe med det, det er bare det at da er det ikke fra Gud. Da er det en religiøs jorme som blir forkynt, som det ikke er innhold i, som ikke er verdt noe, og som alle kan høre på. Men derfor må vi ha dette tydelige, klare budskapet om at Jesus kommer. Og han kommer ikke for å holde det gøy med de som bor på jorden, eller drive noe sjov ifra himmelrommet når han stiger ned på skyen. Han er noe sirkus og noe morsomheter. Nei, da kommer han for å hente det som tilhører ham, og det er menigheten. Han tar ingen andre med enn de som tilhører ham. Hva om Jesus kom nå? Det er et budskap til deg. Det kan godt være du ikke liker det. Det kan godt være du heller ikke liker trynet på predikanten som sitter og forkynner for deg. Fordi at han taler om at Jesus skal komme og hente de frelste. Og så taler han om litt til. Han taler om at dersom ikke du er rede, har blitt født på ny og er frelst og døpt i vann i Jesu Kristi navn, så blir du stående tilbake mens de frelste forsvinner rett før nesa på deg. Skal det bli din lodd og del? Vel, nå taler Bibelen om en frelsesmuligheter, hvor mange vil bli frelst gjennom trengseltiden. Men det blir også en pris å betale. Da er det martyrdøden som blir det neste. Da blir det en pris å betale for å bekjenne navnet Jesus og overgi seg til ham. Og derfor så har Herren gitt oss denne dyrebare nådetiden frem til bortrykkelsen, for at alle mennesker, ikke så mange som mulig, men de kommer, de som skal, og bli med i bortrykkelsen. De er klar. Men da er denne nådetiden dørstengt. Og så kommer antikrist og trengseltiden, og Bibelen gir løft om at det blir frelst i trengseltiden for mennesker. Det er ikke det. Jeg sier det ikke gjør. Alt håp er ikke ute. Men allikevel, å bli frelst i trengseltiden, det virker ganske enkelt slik at det vil koste hvert menneske livet som påkaller Jesu navnet for å bli frelst. Og det sier jeg ikke for å skremme hverken den ene eller den andre, for som jeg sa innledningsvis, ingen kan skremme noen inn i himmelen. Ingen kan skremme noen inn på frelsens vei. For hvis du gir deg over til Gud bare for det at du er skremt for noe, at du ikke ser deg selv som en synder som trenger frelse, så kan jeg si deg rett ut med en gang, det er ensbetydende med at du ikke er frelst eller blir frelst. Frelsesgrunnlaget er forsoningsverket på Golgata,
Og så at vi da ser at vi, når dere som ikke er frelst, ser at dere er ufrelste syndere som trenger Guds frelse ifra synden. Vi som er frelst, vi er frelste syndere, men vi lever ikke lenger i synden. Vi er frelst ifra den. Men du som ikke er frelst er en synder som lever i synden og trenger å bli frelst ifra ditt synderliv. Hva er da synd, spør du? Jo, synden. Det er ganske enkelt at du forkaster Jesus og ikke vil ha samfunn med ham. Det er hele synden. Og da trenger ikke du å lete deg fram for å finne mer forlystelse, mer perversiteter og mer råttenskap å leve i. For det kommer automatisk av kjødets lyst når det er at du har forkastet Jesus og vendt Gud ryggen. Men i dag er frelsens dag. Skal jeg lese en interessant ord for dere? Vi går til Matteus 25, og vi leser vers 10. Denne boka her, det er velsignelsens dyrebare bok, den ufeilbare, profetiske bibelboken, som gir kraft og liv og velsignelse. Og denne boken her, den er 100% pålitelig. Jeg stoler på hvert ord, for jeg vet at alt som står her, det går i oppfyllelse, og mye har gått i oppfyllelse. Men nå skal jeg lese et interessant ord fra Matteus 25, og det 10. verset. Og der står: mens de var borte for å kjøpe, kom brudgommen. Der er noen der ute så sent og skal prøve seg å kjøpe for olje på lampene sine. De er ute så sent at det blir for sent. For i det de går for å fylle karene, så kommer brudgommen. Og så står det, for det at de var ikke rede, de hadde ikke olje nok, disse. Men så står det videre: og de som var rede gikk med ham inn til bryllupsfesten. Og det er de Jesus kommer for å hente, er de som er rede. Han kommer ikke for å hente de som ikke er rede, for det er verdens folk. Og han kommer ikke for å hente det som hører verden til, men han kommer for å hente det som er rede på Golgatas grunn, og står klar når dette miraklet skjer, at Jesus stiger ned på skyen for å hente sine. Det er et mektig, og det er et sterkt, og det er et stort budskap å forkynne. Og det skjer over igjennom. Men så står det: og de som var rede gikk med inn, ham inn til bryllupsfesten. Altså med andre ord, han hente kun de som var redde. For det var hans eiendel. Det var hans legeme. Og det var kun de han hente. Ingenting annet. Men så står det på slutten av det verset: og døren ble stengt. Vi husker beretningen om Noah. Da alle de som levde med Gud den gang, og ville ha noe med Gud å gjøre. Det var 7 sjeler, pluss Noah den 8. Og så alle de forskjellige dyres 8. 18. Da alle disse var kommet inn i arken, som er et bilde på Kristus, så skjedde det noe. Så står det at Herren lukket døren, og det var ingen som kunne åpne døren til arken. Ikke engang Noah, med all sin guddommelige autoritet, med sin, all sin guddomsautoritet og makt som Gud hadde gitt ham, han kunne ikke åpne den døren igjen som Gud hadde lukket i arken. Det var umulig, for Herren hadde lukket det. Herren hadde satt på en sikkerhetslås som ingen mennesker, om de var aldri så gudelige og kristne og full av Guds kraft, så kunne de aldri åpne den døra. For den sikkerhetslåsen som Gud hadde satt på den døra, den var beseglet med lammets
dyrbare blod. Det tror jeg. Takk og lov. Og de var velbevart i Kristus, inne i arken. Og i arken ble de døpt til Kristus i speilbildet av arken i vann. Et symbol på dåpen i Jesu Kristi navn. Så der var, inne i arken, var alle de gjenfødte, som var gått inn i arken, i troen på en Gud, og i dåpen på Jesu Kristi navn. En veldig fint. Så går vi tilbake igjen her til Matteus 25:10. Og de som var rede gikk med ham inn til bryllupsfesten. Og så kommer det til ordet, og døren ble stengt. Tenk dere å bli stående tilbake når alle de frelste er tatt bort ifra jorda. Du står der hjelpeløs. Tyngde, vekstloven og alt, den gjelder. Du kan absolutt ikke lette deg selv etter håret, eller ta tak i buksebaken og løfte deg selv opp for å åpne døra til himmelen. Du står bare der. Dere sitter bare der. Men kanskje dere er de som blir sittende tilbake etter å ha sett og hørt på en brennende predikant som taler om Herrens kommerpåtrykkelse, bare riste overbærende og hånlig, og smilt hånlig, og riste på hodet sånn overbærende, for du vet, det er jo idioter som taler om dette. Men allikevel, ikke større idioter enn at Herren kan bruke dem til å formidle alvorets budskap om Jesu Kristi komme nå i endens tid. Vi lever i den tid at vi står ansikt til ansikt med Herrens komme i en nær fremtid. Og jeg tror i en alder av 75 år, så tror jeg enkelt og greit, halleluja, at jeg har full mulighet til å skal oppleve når Herren stiger ned på skyen og henter de frelste. Og da skal jeg være med. Skal du være med? Jeg skal være med. Så får du riste overbærende og smile overbærende av meg så mye du vil. Men en ting er sikkert. Den dagen, da skal jeg stå rede på Golgatas grunn, beseglet med Jesu Kristi blod, og døpt i vann i Jesu Kristi navn, i troen på en Gud, halleluja, som er åpenbart i Kristus, til frelse og utfrielse for alle de som han så ville i den evige utvelgelsen før verdens grunnvoll ble lagt. Ja, det var det er for denne gangen, og jeg ønsker og håper inderlig at dette budskapet har gått rett inn. Hva om Jesus kom nå, og du eller dere blir stående eller sittende tilbake etter å ha sittet foran prekestolen til en predikant som har brakt dette budskapet klart og tydelig for at dere skulle bli frelst. Hva om Jesus kom nå? Amen. Amen. Så får du tenke over det, og så får du kjenne i ditt hjerte om ikke dette taler til meg. Amen. Amen. Eller taler til deg. Amen. Amen.